Jeg ser her at jeg har en liten feil i introen min, men det får bare gå. Fra babyen i solen i Tøbbyland til det hemmelige laboratoriet til Dexter. Om han ikke har blitt avslørt før, så hadde han det i år med årets ville strømpriser. Er Johnny Bravo tidenes hunk? Er The Simpsons utdatert? Eller kan Powerpuff-jentene måle seg med den legendariske Peppa Gris? I kveld skal vi finne ut av hva som er de topp tre beste animasjonsseriene. Ja, du sa jo at det er Peppa Gris. Ja. Nå er vi ferdig. Ok, da lukker vi luka. Ja, men som jeg sa, når jeg skrev den internetten her, så glemte jeg i starten at det var bare animasjonsserier. Derfor så gikk ikke den tøbb i land. Mening, egentlig. Nei, jeg var lurt litt på det. Shit happens. Jeg tenkte, du tenkte bare tv-serier da, kanskje, eller noe sånt. Ja, jeg tenkte det, men Shit happens. Siden vi sa, en ting vi ikke har snakket så mye om, er jo faktisk animasjonsserier. Jeg føler at det er like bevandret i Radio Nordmøre, så det blir spennende. Og da starter jeg, klokka som at Simen kan starte ballet. Ja. Det er animasjons TV-serie. Jeg har valgt å fokusere på ting som jeg mener har holdt seg, slash ting jeg godt kunne tenke meg å sette meg ned og se i voksen alder. Men det er i hovedsak barndommens favoritter jeg har gått ut fra. Det er ingenting som jeg, av dette som jeg har opplevd i voksen alder. Det er nostalgi, jeg har nostalgibrillene tjukt på, da, for å si sånn. Tredjeplassen min er en ekte Dark Horse, nemlig den tv-serien som gikk på morgenkvisten when I was a kid. Og den heter på norsk Snørrungene, er vel Nickelodeons serie, og heter på originaltitlet er Rugrats. Jeg har aldri hørt den sluttet da. Nei. Jeg måtte søke opp bilder, liksom. Og da var det liksom at da kjente jeg litt igjen, men jeg har alltid bare kalt det for Rugrats. Jeg har ikke sånn stort forhold til det. Ja, jeg tror dere vokste opp med det på Nickelodeon, og da heter det sikkert bare Rugrats, men når jeg så på dette her, så var det via NRK, og da var de veldig opptatt av å påpeke den norske titelen, Snørrungene. Ja. For det er jo sånn NRK funker, ikke sant? NRK er veldig opptatt av norske oversettelser. Ja, selvfølgelig. Kanskje det er egentlig de som demander å oversette Harry Potter. Og der ble det Harry Potter, dagens Harry Potter-segway. Den var med den også. Fantastisk. Ja, ja. Ja, det var med. Det er mye NRK har det på. Men, nei, animasjons-tv-serier, det er så vanskelig å velge bare tre. Men jeg har prøvd å tatt tre, som jeg liker, som jeg synes er bra i forhold til standarden min. Nummer tre går til Star vs. The Forces of Evil. Jeg ser egentlig ikke noe forhold til, så det blir interessant. Hvor er det man kan se den serien, Øystein? For den har jeg aldri hørt om, så kan du ikke hvor du har sett den i barndommen, eller hvor man kan se den? Det er en Disney-serie. Det er animert, jeg husker ikke hva hun heter, hos en tobakserien. Det handler om en prinsesse fra en magisk verden som heter Star, Butterfly. Og de første sesongene er ganske crap, men de har tre sesonger som er bare helt fantastisk i forhold til hva Disney får til. Og det er mye tematikker der som jeg aldri trodde at et Disney TV-show fra 2000-tallet skulle ta inn. Hvis det er en Disney-serie, så ligger den vel på Disney Plus? Den ligger på Disney Plus. Det er veldig gøy, fordi at når Disney Plus kom til Norge, så var det ikke mulig å se den her i Norge. Men det var mulig, hvis du hadde VPN, å se den på norsk i USA. Wow. Det synes jeg er kjempemorsomt. Men jeg tror alt er i Norge nå. Jeg vet i hvert fall at siste gang jeg sjekket, så var det for et par år siden, så var det for sesong 1 her i Norge. Jeg tror alt er tilgjengelig nå. Mm. Og litt overraskende at det er jeg som kom, at jeg kom med anime før Øystein kom med anime.
Fordi jeg er veldig glad i en anime som heter Assassination Classroom, som handler om en stor, gul lærer som kan ende opp med å sprenge planeten. Så var det meg da. Jeg vil vel påstå at det her er vel Cartoon Network sin prøvelse for å lage en slags Paradise Hotel type reality ting. Vi skal til den populære serien Total Drama Island. TDA. TDI. Det er en fantastisk serie. Det blir litt crap etter, eller fra World Tour og bortover så er det crap, men før det så er det ganske bra. Jeg skulle likte den, jeg prøvde å se den opp igjen når jeg er i voksen alder, og få et par episoder. Før jeg gav. Simon, din tur. Ja, takk skal du ha. Min andre plass, det går til min store, store barndomshelt, sammen med sjefen av alle sjefer, Asgeir, men han er jo ikke animert. Vi skal til, hva sa du? Dessverre, ja. Vi skal til han som er så kjekk og stram, vi skal selvfølgelig til Brandman Sam. Og en av hovedgrunnen vi skal til, altså Brandman Sam, jeg var jo veldig fan av show og elsket Brandman Sam back in the day, men en av hovedgrunnen til at vi skal til dette her, er fordi at introen er så sykt ikonisk. Jeg har alltid vært veldig glad i gadgets. Han har to knapper som han trykker på. Den ene så får han hatten, Brandman hatten rett på hodet, og den andre så får han kaffekoppen rett gjennom veggen der. Og det å kunne installere en innredning i ditt eget hjem, der du får varm kaffe rett gjennom veggen ved å bare trykke på en egen knapp, det tente lille Simon Folkård veldig, veldig på. Det synes han var stort. Så det var, når jeg ser det igjen, så ser jeg liksom at det er liksom de tre kuleste sekundene jeg har sett på TV i mitt liv. Jeg elsker bare det klippet når han trykker på den knappen og får den kaffekoppen. Det ser helt nydelig. Men jeg husker det øyeblikket selv. Ja, fantastisk. Og så har jeg en liten teori av at Brandman Sam er veldig opptatt av å spare tid der i introen. Jeg har en liten teori på at jeg er veldig effektiv om morgenen, fordi at Brandman Sam er så opptatt av planlegging. Han har alle klærne, altså han spretter rett opp av senga, han løper ikke ned trappa, han rutsjer ned og sklipper gelendere. Og jeg er også en person som er veldig flink til å planlegge og legge frem alle klærne som jeg skal ha på meg dagen før, sånn at jeg vet. Og jeg tar ikke av hva jeg skal ha på meg når jeg står opp, for da er man ikke helt full tenn. Da så det er sånn min lille teori da, at Brandman Sam har gjort meg til en planner i voksen. Da må jeg bare komme med en kommentar. Wallace and Gromit, når vekkeklokken går og senga går opp og Wallace sklir ned og sklir rett inn i klærne. Når du sier det nå, Mathias, det er kanskje grunnen til at jeg elsker Wallace and Gromit også. Jeg begynner å se at ja, det er to sider av samme sak der, men... I moderne tid så er Brandman Sam, han har jo bare fortsatt, men jeg merker veldig på Brandman Sam, jeg er en purist, jeg er glad i klassisk Brandman Sam, men den klassiske introen, ikke sånn moderne drit som unga får servert i dag. Jeg husker ikke en dritt av hvordan episoden var, jeg husker bare introen. Jeg husker svært lite, jeg husker liksom noen av karakterene. Jeg husker ikke det engang. Men det er på han der, var det George han het, han der oransje hår med piller? Nå må vi passe oss litt på klokka. Ja, det er sant. Men da kan jeg gå videre til min andre plass. Det er en bra segway. og her har vi en med. Her har vi en med en Violet Evergarden. Det er en tung serie. Det handler om en tenåringsjente som var med i Hæren under en krig. Hun blir skadet under dette slaget. Det samme blir da generalen som hun står under, som hun har... Generalen von Schneider? Ikke sant. Nei, hun er veldig glad i generalen sin, og nå prøver hun å leve et vanlig liv etter en krig. Jo, jo, jo. Ja.
Min er faktisk allerede tatt og nevnt en gang. Men det er rett og slett Total Drama. Og jeg trenger ikke å si Total Drama Islands på grunn av at det er jo egentlig bare en av sesongene. Så det er jo egentlig Total Drama det heter. Fordi jeg hadde... Åh, hva heter det andre igjen? Total Drama Action? Total Drama Island, og så kom Action, og så kom World Tour, og så tror jeg det var... Og så var det en Revenge of the Island, og så hadde jeg en All Stars. Jeg tror kanskje de hadde gitt det, men jeg husker ikke. Og så hadde de alternative endings og sånt, så de tok og liksom... På TV-en så bytta de om, så var det liksom... Så var det en ending. Men på Netflix så var det en annen ending på hvem som vant. Og det er liksom, det, så jeg har sett noen vinner, liksom, den andre finalisten vinner liksom, på både Island og Action, og det er så kult at jeg hadde stått tidlig. Og jeg husker at vi vota jo, sånn, jeg husker at jeg vota for kandidatene på, da var det Total Drama Action, så jeg husker at jeg tok og vota for at Duncan skulle vinne. Ja. Ja, det er min andre plass, og vi skal til Springfield og de gule folkene i The Simpsons. Ja, Simpsons har nok episoder i hvert fall. Det er, ja, det er litt å ta. 33 sesonger, og ja, 800 og et eller annet episoder, tror jeg det var. Åh, oh, det er ikke One Piece. Men, nei, det er sant. Nei. Ja. Men faktisk, vi snakket om dette her på jobb faktisk i går, så snakket vi om, om Simpsons, utifra alle de tingene de har, har liksom alle de tingene de har tippet om fremtiden som har tatt så, liksom stemt. Og de første, mange av de første sesongene av Simpsons skal vi nok ikke ha holdt seg så veldig bra, siden humoren er veldig off på det, på grunn av at det er blitt en så annen tid, bare som at... animasjonen er så mer smooth nå, i moderne tid. Jau, jau, jau. Ja, nå må jeg spørre om klokka, for da føler jeg vi har brukt en evighet. 6 minutter. Oi da. Ok, det er ikke så ille som jeg trodde. Jeg frykta under 5, greit. Yes. Ja, min førsteplass på lista, jeg har valgt å gå for den, den serien som jeg har mest lyst til å se i voksen alder, for dette tror jeg har holdt seg veldig bra. Jeg føler at denne serien her er veldig mange voksne temaer. Se for deg et veldig begrenset område, altså en dramaserie satt i et veldig begrenset område, der menneskene har gjort om det dyr, altså veldig klassisk, vi har nevnt å prate litt om det tidligere, med Fairy, nei. Antromorfose, hva det heter. Nei, men altså se for deg en dramaserie, bare på et veldig, så det er på en øy, så du har, folk har ikke lov til, de som er der har ikke mulighet til å stikke av, fordi alle er bare på en øy, de fanger på en øy. Det er da Noahs dyrebare øy. En skikkelig klassiker fra barndommen. Hvis jeg hadde funnet den igjen med norsk dub, så hadde jeg satt meg og sett på det, for dette tror jeg holdt seg veldig, veldig bra. Trond Brenna i rollen som isbjørn Noah. Fantastisk barndomsfavoritt, og det er min første plass. Min første plass går til Alex Hirsch, sin store, ja, serie. Han har jo til og med flere stemmeroller i denne serien, og det er Gravity Falls. Yeah. Det er en fantastisk serie. Det handler om to tvillinger som besøker onkeren sin i en mystisk by som heter Gravity, eller ikke en by, mystisk plass som heter Gravity Falls. Og der skjer det mye sprøtt. Ja. Har de, og så er Bill Cipher en veldig kul skurk. Jo, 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 ok. Og da er det jo min første plass. Og dette var en serie som gjorde som at jeg og barnsynet mi, vi trodde en periode at vi var drager. Sikkert fordi vi hadde veldig lyst til å bli det når vi tok oss sånn av serien. Men det var da den amerikanske dragen. Yeah, Jake Long. Yeah, Jake Long. Mm. Så, og den har jeg fett inn i nyere tid, og den synes jeg har holdt seg. Den var gøy. Mm. Da er min første,
Og da skal vi tilbake til introen som jeg hadde. Vi skal til gutten som hadde gått konkurs i dag på grunn av dagens strømpriser. Vi skal til Dexter og hans hemmelige laboratorium. Konge. Dexters laboratorium der, altså. Ja. Nice. Jo, jo, jo. Da er det den harde jobben igjen. På 3 minutter. Oi. Mm. Jeg går videre med Ramazan. Jeg går videre med Dexter. Jeg går videre med Gravity Falls. Mathias. Ja, dette er vanskelig. Men ok. Men det får bli førsteplassen jeg går videre med, den amerikanske dragen. Ja. Da stemmer jeg på amerikanske dragen. Øff. Hva var det? Det var det var amerikanske dragen Gravity Falls og Brannmannsam. Ja. Og Dexters laboratorie. Da stemmer nok jeg på Brannmannsam. Brannmannsam her også, for jeg kan ikke så annet enn den ikoniske introen. Det er sant. Jeg har også stemt mer på det. Dessverre. Greit. Da ser jeg ja, det er litt vanskelig for meg. Jeg har ikke noen sterkt, super sterkt forhold til noen av de tre, men jeg tror altså jeg må ta et valg, og det blir Dexter på topp. Gutten har kanskje ikke råd til å holde laboratoriet sitt ut 2022, men han har i hvert fall råd til å få en førsteplass av meg. Den er grei. Okidoki. Så det er andre tre plassen. Og så foreslår jeg Gravity Falls på andre. Den er jeg med på. Har du sagt på en annen måte? Jeg stemmer på Gravity Falls på andre. Den kan jeg si med henne. Ja, da er det tre mot en uansett. Jeg vil tro at Mathias stemmer på sin egen førsteplass. Jeg er med amerikanske dragen. Ja. Nei, men det er vel lov til å si noen. Vi har vel litt igjen, har vi ikke det? Ja, 38 sekunder. Oi. Oi, oi, oi. Ja, nå skal jeg kjapt skyte inn det at Robin tok jo veldig mye Cartoon Network-referanser der i introen sin, og jeg har liksom ikke noe sånn veldig stort forhold til Cartoon Network, og det er litt dumt. Fordi at jeg har skjønt det at de er veldig voksne, de seriene, og veldig mye humor der som har holdt seg veldig bra, også for voksne. Så det er litt sånn at jeg ikke har et større forhold til Cartoon sine klassikere. Ja. Men da tenker jeg at vi bare kan ta Honorable Mentions og sånt. Så, Regrets, Star versus det et eller annet. Teksten er så liten at, ja. Assassination Classroom, Total Drama, Violet Evergarden, The Simpsons, Noah's Island og Brannmann Sam. På tredje plass, Den amerikanske dragen. På andre plass, Gravity Falls. Og på toppen, Dexters laboratorium. Og da kan vi ta og lukke luke 14 av julekalenderen. God jul, eller noe sånt.